Konflikt, tragedie, drama, skuespill, stykke, konkurs, ære, ende, gåte, prosa, mystikk, symbol, kall. Da Ibsen skulle fortelle om sitt aller første skuespill, Catilina, skrev han at han var inspirert av revolusjonen i Europa, men også av forhold i sitt eget liv. Han følte at han var på krigsfot med det lille samfunn hvor han satt inneklemt. Henrik Ibsen ble født i 1828 i Skien. Han er berømt for sine skuespill. Det første skrev han som 20-åring, det siste i 1899, da han var en gammel mann. Det han ville skrive om var alltid det samme, sannhet og løgn. De fleste skuespillene er tragedier, det vil si de ender ikke godt. I sine første stykker hentet han tema fra historien, ofte norsk historie. Da skrev han i en slags sagastil, inspirert av Snorre. Etter hvert gikk disse stykkene over i versedrama, det vil si skuespill hvor personene snakket på rim. De to mest kjente versedramaene er Brann og Peer Gynt. Disse stykkene skrev Ibsen i Italia. Han forlot Norge i 1864 og dro til Italia. Før det var han teatersjef en periode, men det gikk dårlig. Teateret gikk konkurs, og det førte også til en personlig konkurs. Han måtte selge alt han eide, og var en periode meget, meget fattig. Da ble Bjørnson redningen. Han fikk samlet inn nok penger til et stipend, slik at Ibsen kunne reise fra Norge til Italia og skrive der, langt borte fra problemene i Norge. Det tok 27 år før han kom tilbake til Norge igjen. Brann og Peer Gynt er to stykker som må ses i sammenheng. Begge handler om å ta valg. Presten Brann er aldri i tvil. Han velger plikten først. Han gjør det han mener Gud krever av ham, selv om det koster sønnen hans livet og konen til slutt reiser fra ham. Mot slutten av stykket går han selv ut i stormen, fordi han får vite at en i menigheten ligger for døden og trenger prest. Han går under i et ras og dør. I det han dør, roper Brann til Gud. «Har jeg da ikke vært god nok for deg?» Og Gud svarer ikke slik Brann hadde håpet. «Du har vært flink, gjort din plikt, jeg er fornøyd med deg.» I stedet hører han Gud svare. «Jeg er kjærlighetens Gud.» Med Peer Gynt er problemet noe ganske annet. Han kan ikke ta valg i det hele tatt. Og så lyver han. Han dikter og fantaserer, særlig når problemene blir for store. Han vil ikke se tingene som de er. Det blir for tungt, særlig når han blir eldre og etter hvert må innse at han har ødelagt livet, både for seg selv og for dem som var glad i ham. Moren og særlig kjæresten Solveig. Vi følger Per gjennom 40 år. Først som ung mann i bygden hvor han føler seg ensom og alene. Faren var en storbonde, altså en rik bonde, som gikk konkurs. Og nå ler de av Per bak hans rygg. For å holde ut dette dikter Per all slags eventyr om seg selv, hvor han er rik og mektig. Etter at problemene der hjemme er blitt for store, drar Per til utlandet. Da møter vi han igjen som en rik kjøpmann. Men vi skjønner snart at han er blitt rik på slavehandel. At han lyver og stjeler selv fra sine venner. Han er ikke lenger en som dikter og fantaserer. Han er blitt et dårlig menneske.
I siste del møter vi Per, nå som gammel mann på vei hjem. I Norge treffer han Solveig, som har ventet på ham i alle disse årene. Han kneler ned for henne og sier at nå vil han fortelle alt det gale og dårlige han har gjort, og be henne tilgi. Men hun stopper ham og sier at i hennes kjærlighet har han alltid vært ren og uten synd. Per og Brann er så ulike som det går an å være, men én ting har de felles. De glemte kjærligheten. Etter Brann og Peer Gynt var Ibsen klar for noe nytt. Han ville skrive skuespill fra sin egen tid, på vanlig talespråk. Ikke mer historie, ikke mer rim og vers. Nå kommer de store samtidsdramaene som Ibsen er mest kjent for, på rekke og rad. Et dukkehjem, Villanden, Hedda Gabler, Gjengangere, En folkefiende, og mange flere. De handlet om det folk var opptatt av i samtiden. Ibsen skrev og skrev, og populariteten økte. Pengene kom også, og Ibsen ble etter hvert en rik mann. Ibsen var alltid samfunnskritisk. I sin ungdom i Skien var han revolusjonær. Han støttet revolusjonen i Frankrike i 1848, og han ønsket at Norge skulle være en fri republikk. I samtidsdramaene som han skrev i 1870-årene, tok han opp mange forskjellige samfunnsforhold som han var kritisk til. Kirken, korrupsjon, kjønnsmoral, ekteskap. Alltid kom kravet «snakk sant», «kutt ut løgner», «hykleri» og «falskhet». Det finnes mange sterke kvinneskikkelser i Ibsens stykker. Ofte, men ikke alltid, er det de som søker sannhet og hater løgnen. Vi skal se på to av disse stykkene. Hjem møter vi Nora og Helmer, et vellykket par med god økonomi, tre søte barn og et fint hus. Nora er idealkonen som pusler rundt sin mann, pynter opp i huset, er en yndig mor for sine tre barn. Men hun gjemmer på en hemmelighet. Hun har lånt penger av en halvkriminell type, og hun har skrevet med falsk underskrift. Dette gjorde hun for å redde sin syke mann. Hun har aldri fortalt det til Helmer, men hun er sikker på at hvis han får vite det, vil han ta all skylden på seg selv. Si at det var han som gjorde det, og redde henne. Det var det vidunderlige som ville skje. For han elsket henne jo, mer enn alt i verden. Nora, hva tror du jeg har her? Penger! Herregud, jeg vet jo at det går en hel del penger i huset til jul. Takk, takk, Torva. Det hjelper. Ja, det må du sannelig gjøre. Ja, det gjør det. Så viser det seg, når sannheten kommer frem, at Helmer elsker sin egen karriere. Mer enn sin kone. Han blir rasende på henne og sier at han vil ikke ofre sin ære for henne. Uten ære kan ikke en mann leve. Han nevner ikke et ord om kjærlighet og har slett ikke tenkt å redde henne. Da raser Noras verden sammen. Hun innser at hun har levd på en stor løgn.
Helmer er ikke den mannen hun trodde han var. Selv har hun løyet om mange ting for sin mann og for seg selv. Barna vokser opp i et hus fullt av løgn. Hun holder det ikke ut, pakker noen få saker og går for å starte livet på nytt et annet sted. Stykket slutter med at døren smeller igjen etter henne, og Helmer sitter alene i mørket i stuen. Stykket ble en enorm suksess. Snart ble det satt opp på teatret over hele Europa. Noen steder ble folk så rasende over at Nora gikk fra mann og barn, at Ibsen ble nødt til å skrive en ny slutt, hvor det ikke var helt klart om Nora går eller lar seg overtale av Helmer til å bli. Senere tok han tilbake denne slutten. Han sa at hele stykket sto og falt med at Nora tok sitt valg og gikk. Frem til da er hun et typisk offer for mannssamfunnet. Hun trives godt i rollen som sin manns lille fugl. Søt og pen med nye kjoler, flagrende rundt i huset med juletrepynt, tigger til seg litt ekstra penger fra mannen, selv tjener hun ingenting, og har ikke ansvar for noe. Du, så skal du få se hva jeg har kjøpt. Ja. Ja. Se her. Du, her er nye klær til Ivar. Mm. Og en sabel. Ja. Her. Her er en hest og en trompet i bob. Og Torvald. Her. Her er dukke. Nei. Og dukkeseng til Emmy. Ja, det er jo noe billig skrap, men hun river jo allikevel fort i stykker. Ja, og her er kjoletøyer og tørkler til pikene. Ja, gamle Anne-Marie skulle hun hatt meget mer. Er det den pakken der, da? Nei, Torvald. Det får du ikke se før i kveld. Det er ikke før i siste akt at Nora rister av seg alt dette og velger sannhet fremfor løgn. Ibsen får også frem hvordan Helmer også er et offer for mannssamfunnet. Han sitter fast i en trang mannsrolle som tvinger ham til å velge sin egen, tenke på sin egen ære og sin karriere. Da han helt til slutt skjønner hvor mye han har ødelagt, er det en oppriktig sorg som kommer til uttrykk. Og vi kan ikke annet enn å synes synd på ham. I det andre stykket, En folkefiende, er samfunnskritikken åpnere og mer pågående enn i noe annet stykke av Ibsen. Dr. Stockmann kommer til sin hjemby for å være lege ved det nye sunnhetsbadet. Eller spa, ville vel vi kalle det i vår tid. Da oppdager han at badet slett ikke er sunt. Tvert imot, vannet er forurenset og skadelig for helsen. Men badet er byens viktigste inntektskilde. Hvis det kommer ut at det er helsefarlig, vil ingen komme dit, og mange av byens rike borgere vil gå konkurs. Stockmanns egen bror har satt mange penger i dette badet, og mange mennesker vil bli arbeidsledige. Hele byens velferd står på spill. Men Stockmann er ikke i tvil. Dette er korrupsjon og forurensning. To temaer vi kjenner godt fra vår egen tid. Og det kan ikke fortsette. Menneskers liv og helse står på spill. Man kan ikke lyve om den slags. I dette stykket er det en mann som representerer moral og sannhet. Og han står helt alene. Akkurat som Nora gjorde da hun smelte igjen døren til Helmer. Med Ibsens samtidsdramaer i 70-årene nådde realismen i Norge sitt høydepunkt. Det var som om det etter hvert ikke var mer å hente i denne retningen. Ibsen så det kanskje selv. I hvert fall ble dramaene hans mer preget av psykologi og symboler de siste årene. Kan det være at han, som mange andre på den tiden, så at realismen ikke var den eneste måten å nærme seg sannheten på? Menneskesinnet er så komplisert at man kanskje må finne andre måter å trenge inn i det på. Vi skal komme tilbake til dette i en senere del. Ibsen sluttet ganske plutselig å skrive i 1899.
Han levde enda i rundt 10 år, men skrev ingenting og var ikke lenger aktiv i samfunnsdebatten. Han gikk sin tur i Slottsparken i Oslo hver dag, akkurat på samme tid. Mange så på ham som en gåte. En gåte hadde også alltid vært at Ibsen kunne skrive slik som han gjorde om kvinner. Selv var han gift med sin Susanna i alle år, og de hadde ett barn sammen. Så vidt vi vet hadde han ikke nær kontakt med andre kvinner. Likevel kunne han skrive om kvinner på en så detaljert og nyansert måte. Enten de var fulle av kjærlighet og tålmodighet som Solveig, eller var skuffet og trassige som Nora. Han kjente dem alle. Noen har til og med lurt på om det kanskje ikke var han som skrev disse dramaene. Kanskje det var en kvinnelig forfatter som brukte hans navn. Noe slikt er det ingen grunn til å tro på. Ibsens liv var å dikte. Drama, dikt, vers, prosa. Det kostet ham mye. Han ble utskjelt. Han var utfattig. Folk skrev stygt om han og tegnet fæle karikaturer. Men det som nok var vanskeligst for ham, var at han alltid tvilte på seg selv. Hadde han talent? Hadde han kalle? Var han en virkelig dikter? Noen ganger var han full av tvil og dypt deprimert. Men selv da kunne han ikke la være å skrive. Og alltid var hans budskap: velg mellom sannhet og løgn. Ta et valg nå mens du lever og kan.